Det moderne Bergen bærer på mange måter preg av å være en administrasjons- og utdanningsby. Men sånn har det ikke alltid vært. Siste del av 1800-tallet og begynnelsen av 1900-tallet, ja, egentlig helt opp på 60-tallet, så var det et yrende liv i byen med industri og handel. Skoindustrien var en av de store næringene i Bergen. En av de nye industriene. De gamle skomakerne ble da forskjøvet fra skoproduksjonen av de første fabrikkene i 1880-årene. Og fra den tiden utover så var skoproduksjonen en viktig næring i Bergen. Byens eldste skofabrikk, den ble stiftet i 1881. Og den lå faktisk rett bak her i Torgallmenningen 6. Det var selvfølgelig en helt annen bygning enn den vi ser bak her. Byen brant jo i 1916, og det var et helt nytt bysentrum som vokste frem etter den tid. Her lå fabrikken bare sånn et års tid. Etter det så ble han da flyttet bort til Nygårdsgaten. Frem til den økonomiske krisen i begynnelsen av 1920-tallet hadde byens skofabrikker gode tider. Bergens skofabrikk hadde på denne tiden datidens mest moderne utstyr. De produserte hele, ja, jeg tror det var mellom 800 000 par sko om dagen. Utover på 20-tallet ble det derimot vanskeligere tider for byens skoindustrier, egentlig for det aller meste. Og en rekke fabrikker ble nå nedlagt og kjøpt opp. Og denne skjebnen rammet også Bergens skofabrikk, som i 1932 ble kjøpt opp av G.C. Riber. Så endret tidene seg igjen, som de gjerne gjør. Tollbeskyttelse og bedre arbeidsforhold gjør at på slutten av 1930-årene får man igjen bedre tider, og flere nye skofabrikker blir opprettet i Bergensområdet. Blant annet så kjenner vi jo skofabrikkene Victoria, som ble kommet til i 1932, og Merkur, som kom i 1935. For Bergens skofabrikk var dette også svært gode tider, og virksomheten blomstret. I 1936 så kunne fabrikken flytte inn i nytt fabrikkanlegg i Nordre Nonneseter gate. Samtidig så ble produksjonen utvidet, og du fikk da de kjente merkene Ørnen herreskotøy og Ersko dameskotøy. Dette ble nå velkjente varemerker som var en lang årrekke i sortimentet deres. Fremgangen varte helt frem til 19. Ja, vedvarte jo for skofabrikken. Og i 1954 så var faktisk fabrikken blitt en av landets største skofabrikker med over 250 ansatte. Jeg må fortelle hvor dette lå da. Altså, dette er Nonneseter gaten 4. Det er der som først hadde jo Kim sine møbelbutikk der, og i dag så er det jo en del av Bergens storsenter. På 50-tallet så la skofabrikken, eller Bergens skofabrikk, stor vekt på rasjonalisering. Og det førte blant annet til at de hadde ulike samarbeidsprosjekt med Norsk Produktivitetsinstitutt, hvis det er noen som husker det, og ved hjelp av amerikanske eksperter. Men ut på 60-tallet så skjer det med Bergens skofabrikk som med så mange andre ting. Byen blir for liten på grunn av manglende arbeidskraft og at de ikke lenger har egnede lokaler i bysentrum. Så flytter skofabrikken produksjonen til Kleppestø på Askøy i 1963. Utover på 1960-tallet hadde fabrikken på Kleppestø full kapasitetsutnyttelse. Og i 1969 produserte fabrikken sammen med søsterfabrikken som han hadde oppe i Sunnfjord som et jarl 200 000 par sko i året. Det blir litt bein ut av det. Den øvrige bergenske skoindustri arbeidet i motgang det meste etter krigstiden. Og i løpet av 60-tallet så forsvant de fleste lokale fabrikkene. På tross av etterkrigstidens fremgang nådde endrede rammevilkår til slutt også virksomheten på Kleppestø. I begynnelsen av 70-tallet ble fabrikken i økende grad klemt mellom lavprisimport av sko og økte kostnader. Og dermed måtte denne fabrikken, som alle de andre skofabrikkene i Bergensområdet,
legge inn årene i. Og det gjorde de i 1974.